Kjøp det samme. Sier han. Være med, sånn i måten. Være med. Familien min, kanskje? Som alle. Hæ? Som alle. Ja. Så pappa, så grå igjen, så er det. Ok. Stangen og gjæret i veien. Det ser ganske mye når Henning han griper det. Slår det da. Dette er mye mer proffere kamera. Så det er mye smidere det her. Nei? Er det den legit Apple? Jeg trener med. Vi trente 07-08. Du vil faktisk gjøre det. Hvis du bare får de som er... Du kan søke for neste uke. Det er kanskje litt tidlig. Du kan ditche konfer. Har du med lader? Ja, egentlig. Lader eller powerbank? Bank. Wow, shit. Hard tech, ass. Jeg tror ikke da, da var jeg jævlig god og sånn, da var jeg syk. Tok mannen kjøret straffe. Jeg husker ikke. Jeg tror faktisk han gjorde det. Det er rart, vi vant den. Han hadde hovet i målet sånn.
Sen Jonas Norge. Här ska han vara. Det är jättekonstigt. Jag har fått spicka jävligt nya handskar i sig för kaffet. Så jag bara spray. Har du seriøst sett hvor mye han sprayer de handskene sine? I kjemikalie-beb. Nei, jeg har sikkert ikke sett. For alle bare kom inn, han kom inn i klasserommet sånn 18 år. Alle bare klikket helt. Han gikk ut håndverkerommet eller noe. Alle bare klikket helt, bare leser, bare leser, bror. Det var så glede til å kalle han for leseren. Han har sykt camel toe. Ok. Der er Bjørn og Aron. Der er trær. Jeg tenkte ikke jeg klarer det så godt. Ja, man blir drømme seg jævlig mye sånn. Vi er Mekke 5. Jeg er kjent på ferien. Jeg er kjent på fjøret. Ok, du er Mekke 5, da sent jeg fjøret. Vi kommer bare for å ramme de og rigge ut og sånn. Og det var sånn derfor jeg alltid bare kom så jævlig lavt. Og det var enda sånn slime ned og sånn. Den kom alltid sånn 3 timer etter, og bare gjør den flyven din ovenifra. Det er irriterende. Prøvde å sånn flenke i banen. Det var bra film at jeg fikk med ballen hele passningen. Nice. Det var mer enn sånn 1 FPS som det forrige hadde. Hvordan uteliggeren den har satt seg inn. Hæ? Husk om en utligger som har satt seg. Han skjønte ingenting når de kom tilbake. Da. Der er alt gulås på den andre banen. Det er så gøy å se på dem. De kommer alltid med 2-fot-saklinger. Det er jævlig gøy. Jeg bare råker på sånn her. Jeg har hørt meg har litt porer. Eneste guttelag er en god. Ja, det er han. Jeg vil ikke si noe annet som lavt, men... Det er typisk at han bare sånn henger her. Det som alltid skjer da, vi... Det var sånn, man ser meg sikkert uavt av HV. Så står han sånn rett bakom meg, skal dere også se en god? Jeg skulle se den. Hæ? Tenkte jeg skulle se den. Å nei. Da hadde jeg sykt få rejecta han når han spurte om ting. Jeg lover jeg PR er tilbake. Så mange trodde på det. For å filme den spennende kampen. Bra, Ebi. Kan du rope det? Han har rosa drakt og halve rosa sko. Det spryterer jeg nå. Nå skal han gripe der. Hæ? Er han kommet på? Så tror han er sikkert frisk. Han, siden av Bomans. Han sitter og henger skit. Hva er det gøy? Prank oss en gang. Andre også. Fra sånn etter når han ser stien, ikke sant? Og så drev han og sa at faren het Birken Turp og at han var fra Finland. Så da er Birken Turp og stien, og andre trodde på det. Thank you.
jævlig gøy. Jeg skulle gi noe. Han jo helt annet. Hva for han? Nei, men han har ikke et sånn kontorkult, han har ikke vært sånn skremt, han var jævlig. Altså, jeg ble jævlig skremt, og da. Så kom han bare. Nå bro frista med meg hele uken. Nice. Så kan jeg få noen av Vester, eller? Se faen. Ja! Spill på alt der. Spill bien da. Jeg trenger å bevege kameraet, det går ikke vekk fra de to spillerne. Challenge accepted. En tynne keeper. Hun fikk smyke med pannebånd. Se mye. Skyt akkurat sånn Citroengen. Og hvor er den? Er den rød? Jeg tror ikke det er en Citroeng. Kan være den på den brand new car. Han der er kapten til Stein. Nei, det er ikke den, det er den andre. Nei, nei, det var kanskje den der. Så er det mye med det, og sånn på natten, når alle andre har gått. Ut på sånn ekstra neon. Jeg sladder rundt den der fyrken og sånn. Jeg er jævlig redd for sesongstart, derfor jeg kommer til å suge så jævlig. Viktig det å si her sånn, ja det ser bra ut, gutta, vi kommer til å bli dritbra. Han klager seg lite. Nei, nei, dommer! Oi! Nei! To foter. Ja, dommer! Det er jævlig mot. Vis det, vis det. Dommer! Det er litt hjelp på å stile haircut bakfra. Hans? Haircutten. Haircut. Let's go, let's go. Det er jævlig gøy Ludvig i dag, skjønner det her det bort. To Morten! To Morten! Det er jævlig noe bat for bat. Bat. Det er sånn Fabian som ikke har på laget, bat! Thomas er sånn god trend. God eller god? Jeg vet ikke, han er god. Han er god. Tjena, gul kort. Jeg tror det er bare sånn at det er veldig viktig trener. Han var stod der med de andre trenerne på Melé-kampen.
ikke ha med. Det er noe som samler kjeglene deres. Jeg husker bare fra meg. Jeg er jævlig sur fordi folk drev å dusje sånn midt når det var. Så sier han jo sånn, hva har dere ikke gjort? Åh, jeg er jævlig pissed på den, altså. Jeg legte jævlig til å slå meg. Jeg kan gjøre det, Douglas. Jeg kan gjøre det. Han var sånn, han hadde ingenting å gjøre i den siste økta, så han var sånn, jeg bare jogger i 30 minutter oppvarming, og så faen, han var sånn, shit, sånn volleyball. Ja, sugget så jævlig. Det var sånn, man fikk bare lov til å ha sånn en halv sprett og sånn. Så det var jævlig sånn... Det var sånn en gang over ingen klater eller mer, det var så vanskelig. Gamle sko. Han har så gamle sko. Du vil jo kjøpe meg de nye tempoene. Ja. Please. Hun er faktisk jævlig. Petter gjør det. Petter gjør det. Åh, din da, Petter gjør det. Det var han som drev og trente. Jeg er i buskerband. Jeg skal... Altså, jeg kødder ikke hvis jeg får samme gruppe. Jeg kan gjøre det for alle betalingen. Noen av de var jævlig kule. Den ene var en jævla ape. Han hadde så mye hår på armen. Det er sånn mer enn alle på vårt lag har. Det er høyeste årstrening. Det var 04 i år. Men det kom ingen 04. Jeg trodde ikke mye sånn. Han spurte rett. Det er Amerika, den der. Han går en drift inn på parkeringspassen. Og sånn eget kamera var for å se på oss. Og så trengte jeg mine trapper der med sånn. Bryt. Åh, han er der. Han er der. Oh, ja. Da tror jeg han som tar seg capsen til Bjørn. Ja, hvor er det da? Stå bak André der. De, blant de betongblokkene. Nei, er det stein? Ja. Gangster. Han går ikke. Det ser så jævlig også. Jeg skvatt sånn bittig litt. Jeg møtte Evelyn når jeg var trener. Hun var sånn, åh nei, kom og est da. Så jeg var sånn, hva faen betyr det? Jeg møtte Evelyn etter neste år. Men jeg husker, jeg vet, det var faktisk på henne. Hva når? En trening. Ja. Og så bare imponerte henne sykt og sa, buenas noche! Så da midt på malingen var sånn, buenas noche! Den sitter jævlig der inne og bare... Han er wired, altså. Gud. Så ville man få den med, sånn, han visste at han hadde gått med filmen. Så han ville bare få den med, han er så stolt av den. Han bare skriver han, sånn, han tagger på, sånn, steid. Faen, spiller han super med det? Ull? Det er kaldt. Hvem gjør det? Hva skjønner du? Nei, hva er det? Nå er det sånn lavt ligger der. Hva faller det på?
Nå må jeg slå av mikken. Og det gjør de to sekunder. Jeg er veldig tørst. Du må zoome også. Skal ikke du ha bil? Jo, jeg tar frem min også. Takk. Vi kan ha litt fett i maksimum, men vi må skamme. Det er sånn at vi rister på sykkelen. Oi, hva er det? Fy faen, det var grått! Hva er det en greie her til? Nå ser jeg inn. Hva er det da? Hva er det da? Jeg må se hjernen. Jeg må vente til jeg bare chiller litt. Hva da? Jeg ser ikke mye. Det er det man har den TV-en til. Vi bare tatt ekko han så bra. Det er sånn jævlig harde treningsøtter som skriker alt med ting, så er det sånn. De to er så farlig tryhards. Skjønte ikke hva Victor mente, han tror han sa sånn. Steffen, broren min. Så når han skulle sånn presentere broren sin eller noe. Han sa sånn, Steffen, broren min eller noe. Åja. Han heter sånn Andreas. Jeg fikk sikkert navnet. Jeg sa sånn Andreas. Han er sånn Truls. Hva tok han med? Han broren sin, liksom. Ja, men Andreas, han... Jeg vet ikke om det var fordi han sånn snakket, men Andreas sa sånn, Steffen, det er broren min. Så dere har trodd at han skulle gå over dit, at jeg var mulig broren hans, eller... Og sånn, der er jeg broren din, Victor. Vi må sende den normale skriken. Normale? Eller, du må konstruere en normal. Ut, så den blir sånn, ikke sånn. Her, den er stått og bilt for. Se på noe slags å vise meg ting jeg klarer ikke å følge med. Du må ta med kamera, det er det som er kult. Ta bildene gjennom den. Hva? Ah, oh, pis. Og de går ned på hjemme, man bare tar pis. Og bare send det. Nei, den er ikke stedet. Den er godkjent. Oi! Hei, Nico! Nei, Gabriel. Nei, det gjør du. Nei, du skal ikke... Nei, det... Åh, du sparket meg. Jeg lover deg, vi skal ha vannkrig i morgen. Ja! Etterpå skal vi ha vannkrig. Du må vekk. Du, gå vekk. Nei, jeg var pyntet. Jeg er kul! Du, gå vekk. Sorry. Sorry, jeg avgår.
Gabriel, gå videre. Her, filmer du meg? Nei, det gjør jeg ikke. Hva har du vært på kamera enda? Nei, da hoppet jeg ikke inn foran deg. Nei, men har jeg vært det? Jeg tror jeg stemmer av de øynene jeg prøvde å ta. Nei, du, gå vekk! Jeg må være med på kamera. Det er ikke sånn. Nå spruker kamera. Han er sånn notebook, bare sånn, det ble en strek i boken. Sånn fem streker, da får man ikke røre det mer. Det er kult. Ja, men du må jo vise at det er ordentlig pis, da. Du kan gjøre det litt mindre, så man ser fingrene. Fikk enig. Tomer det! Må ikke vi være så få innbyttere som Nordstan? Jeg tar kamera om noen år. Nei. Jeg tar det ikke. Jeg kan ta det, sa jeg. Hva var det du som var med? Dere var ransakt på Stig sin selk. Ja, det var ikke sånn i dag. Bente du den? Jeg har lyst til å få med Sørviksnes. Sørviksnes skal bli min bil. Det er sikkert vanskelig. Det er sikkert heartbreaking når du må kutte ut stickers på Screaking and Fruit. Det blir for mye. Det er så mye. Hva skjer? Neste! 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 Jeg har mistet to barn i dag. Nummer 10. Jeg har mistet to barn i dag. Det er gammel min. Han var trening. Han har mistet to barn. Så Leon parkerer fra sånn også. Jeg ligger bare på X, oi. Det er også veldig smidig, for vi måtte stikke på X når vi vil. Nei, ikke når vi vil, men vi tar sånn. Nice. Og hvis du tar de siste, så får du også gratis sjokk av meg. Så, er det sånn X-sponsor eller noe? Det er Tine-sponsor. Så får du sikkert nice en T-shirt man går med. Se hvor kult det her var. Ta et smil. Åh! Oh, ser du? Det ble kult. Ja, men da ser man ikke at det blir noe. Jeg synes du bør ta vekk smilefjesen. Er du sikker på at du blir forkastet mester her? Men jeg har alltid hatt med smilefjes. Smilefjes bare er med der. Jeg tok min med. Jeg tok med i går. Jeg har noen andre stikker. Nei, nei, nei. Man kan ikke ta fokus vekk da. Peace. Hvem tok med Stig? Jeg må bare ha med de usual. Åh, du har fannet B som street. Hæ? Du har B som... emoji. Ja, det var ikke rett. Er vi med? Er vi med? Den lever etter at sånn jesper og sånn. Hæ? Hvorfor skal vi gå forbi her? Nå må jeg gå bort igjen. Vi prøver å kaste oss, du. Nå er brunnen. Jeg kjenner deg, ikke sant? Du, Nico, ikke sant? Vi er beste venner. Nei. Nico. Nå skal jeg bare vann. Nei, hvis du rører... Gå videre.
Hva om du gjør det bare på kamera og skylder på deg? Hæ? Hva om du heller på kamera og skylder på deg? Da kan jeg skylde på deg, fordi jeg en... du heller ut vannet mitt. Jeg er klent. Kjenner du også det? Eller er det mamma? Vet du hvem det er? Du! Oi, jeg er i veien. Det er skikkelig. Au! Du, Gabriel. Få se på kampen, se på kampen. Dere kan se kampen der, ikke her. Det er en større skjerm, jeg klikker. Hæ? Du! Gabriel? Nei. Hei, jeg er her på YouTube. Du har vært nok på YouTube. Nei! Jeg skal legge det på YouTube-kanalen, men... Nei, det skal du ikke. Du skal legge ut nok for min fotball. Slutt. Er det han i Nei! Han der fyr. Gabriel, slutt. Sånn Henrik Plays eller hva det var. Er ikke sant? Jeg ser det siste droppene som er på han. Oi, han er... Du, Gabriel, du må gå videre. Han pranket meg sykt, Nikolaj. Lort. Du, jeg får ikke filme han når dere står her. Ok, ok. Nå kommer en dråpe på den kameraen der. Han der går og klemmer hele tiden. Det er skikkelig gøy. Nå forteller han alle at broren hans skal opp sammen. Jeg har sikkert spilt med han. Spill på Stabæk 01. Spill det Heming før. Det er så mange spør og bryr seg. Wow. Hard attack. Wow! Klikk her, du. Du var jo forrige gang du drev å kaste på de kastekameraene rundt, sånn at det synkte sånn. Hæ? Husker du ikke den ene tingen jeg var ødelagt, at du måtte kaste kameraene for å filme de andre stedene og sånn? Stein kom jeg på en banning i browns. Mitt kamperstativ. Jeg vann. Hvordan går det? Men kjæringen går ned. Går det frem og tilbake her, ja, men så går den ned. Da har du en fyren het, som Fredrik Place. Hvem da? Vi og kamera kan snu seg. Som dere dabbet på videoen til. Åja, Just Henrik. Ja, Just Henrik. Du må ned. Uslitt. Jens. Kjenner du Just Henrik? De er YouTube-kolleger. Du snudd kamera som kan snu seg helt. Yeah, Just Henrik. Bare se hvor lang tid det siden det kan gå. Wow, nå fikk jeg med en saring. Skru det enda litt mer. Neste Jens-frekvensvideo. Neste uke så må han skrev i videoen, så klart. Før de legger ut sånn på Jens-frekvensvideoen. Han er sånn 40 år, og så sier han jævlig sånn You never break a promise, og så er jeg bare Gjør sånn videoen En særling Gå vekk Ja, da er du ferdig Jens Nei, Steffen Jens frekvens videoer Da Han er sikkert mysterious Kanskje Jeg tror det var en teaser til en ny video. Det blir sikkert 100.000 K-sub. Pausen var i zoom inn på hak. Pausen var i zoom inn.
på oss mennesker. Det er han smyde dommeren. Husker du han tog 1,50 høye? Han var sånn 1,30 da. Er du glad for han ikke høyere enn sånn Joachim? Nei, egentlig ikke. Det var kanskje en ting. Det er litt vanskelig å ikke være høyere. Bra! Bra! Når dommere skulle være sykt det beste, da var det uten. Da kom de og filmet noen 10 minutter av kappen og bare stakk. Du sa her noe sånn, ja, kamera virker ikke. Okay. Kan ikke jeg bare si det, kamera virker ikke, bare sånn, du drar. Kalle Stein ser jævlig bort på dem og ler seg. Det er dårlig kamera der, da. Men jeg har ikke kamera stein i dem, for å si det sånn. Noen sikkert spørsmål, men jeg hører takk for det. Det går bra med det bro-fist i det. Husker du da vi hang oss på traktoren til Stein? Den kan du ikke mene. Han er selv på secret call, og så har han sånn mikrofon der og der borte, så han kan snakke med hverandre. Jeg lurer på meg, han tenker ikke sånn, hører på han. We love you. Jeg elsker Stein. Jeg elsker gress. Åh, Israel. Ja, hvor lenge omganger spiller de, ja. Det begynner kvart. Nå hadde jeg spilt 45 nå. Men de begynner sikkert litt sent. Bra, Beben! Bleben! Bleben! Hva er det? Han digger alle sånn. Hva ønsker du sier? Så mye mer kikker der, bare så holde sånn her. Trenger jeg bare én hånd på. Det funker ikke. Kan du gjøre det i 2 sekunder? Nei, kødda når du la seg en tulle. Wow! Gjør det. Det er for tidlig. Jeg kan begynne å svare rart, han sier sånn, alle mann ut, alle mann ut! Nå stopper den.